Hei sammen og velkommen til en ny video her på vår kanal. I dag er det luke nummer 3, og det er disse gallene. Ja. Og først så må vi vise dere noe som ikke jeg har sett. Ja. Hva er det vi skal se nå da? Alf. Og noe. Se der. Og se hva han har gjort. Oi. På dem. Han har klippet disse. Åja, få se. Jeg pusset på dem. Og det funket å pusse mens det ble sånn. Alf satt der med en saks i hånda. Få se. Han tok saks. Han har klippet disse. Han har tatt saksa vår. Oi. Kan du ta tannbørsten? Få se. Kan vi ta ut saksa? Nei. Se på den da. Og min er så kort. Ja, og den andre ja. Begge to er klippet. Det funket å pusse på den mens på ørene. Se nå. Ja, funket det likevel. Se nå. Det er litt rart å pusse med sånn kortet. Jeg kjenner liksom tuppen her. Ja. Det blir liksom ikke den samme busta som fyker over tennene. Nei. Men det viktigste er at vi sørger for at karius og barius ikke gjør. Karius og baktus ikke kommer. Jeg tror Alf har gjort noe på kleskapen. Nei. Det er bra, Alf. Her bor jo egentlig Alf, ja. Det er reinsdyr og gjerde og lys og juletre og klede. Og han var på vaskerommet forrige gang, men nå flyttet han. Nei, forrige gang var han på jul. Nå er det tid for gave nummer 3. Oi. Da datt mine. Dette er ikke mine. Jo da. Var det noe bak meg, da? Jeg tror jeg har fått en bok. Jeg jo. Jeg tror jeg har fått den 7. og 3. Ser mistenkelig ut som det, kanskje. Du får vente og se, da, vet du. Jeg tror Petra får få ryggeblianter. Du føltes ganske sånn her. Hvor er det bare blad? Jeg gir det på utenfor. Jo, Afrika lærte deg. Det var noen rare damer. Pappa, det var noen rare damer. Se på de damene. Ikke se hva jeg fikk. Se hva jeg fikk! Au! Hva er det da? Oi! Skruer! Oi, fikk han det? Nei, få se. Vi fikk det i gave til min. Ja, viser pappa. Nei, øy. Skruer? Jo, det er mine skruer! Vet du hva det heter? Nei. Skrujern? Skrujern. Jeg fikk den til gaven min! Du har fått verktøy, du, Petter. Ja, jeg må legge ned verktøyet mitt. Og hva har du fått av, Saga? Paperpad Basic. Hva er det? Kalender? Ja, du kan lage din egen... Nei, det er det ikke. Mamma vet hva det er. Henne har kjøpt det. Ikke sant? Hva er det? Det er masse forskjellig alt. Åja, du kan tegne og lage litt forskjellige ting inni der, ja. Fargelegge og sånn. Ja, men det er kult. Åh, kjente! Ja, jeg må skru inn den! Er du fornøyd, eller? Du må ordne bordet, se da! Pappa! Jeg må ordne bordet, se da! Må du begynne å fikse møblene med en gang? Ja, den. Ja, den er ikke helt bra, men det hjelper ikke med skrujern, tror jeg. Da må du ha hammer. Men den kan vi fikse en annen dag. Kan du hente hammeren min? Ja. Takk for at dere så på denne videoen. Husk å like, abonner og trykk på bjellen, så får dere varsler når vi legger ut nye videoer. Så vent litt da. Men jeg vil holde min. Så, ha det, og god jul, og god nissejul. Og god jul, og god nissejul.